fast på varandra. De som vinner med sitt spel där. Ja, väl. Kör du, jag ska hädda. Kör du barn bara sånt.
Da skal du ta kamera. Og da når du ferdig, så trykker du røde knappen I midten. Det rekknappen. Ja. Du har vært mot en futsal, du har... Hva er det til? Ja. Det sånn shopping, ja.
oppfordrer alle til de sterkeste å ta med seg søppel og flasker når dere forlater hall. Det står masse fint oppstyrt i søppeldunker rundt omkring. Benytt deg. På bane 2 så har FC Sortland snudd kampen. Stillingen der nå 2-1. De neste kampene som skal starte klokka 6, vi ligger cirka 10 minutter med etterskudd, på bane 1, Fisch Futsal mot FC Hulløy. På bane 2 det Hulløy Futsal mot Bård T. Jørgensen. Begge kampene veldig viktige i gruppen. For kampen mellom Fisch Futsal og FC Hulløy så har begge 6 poeng. De ligger på andre og tredje plass. Med uavgjort eller seier så Fisch Futsal nummer 2 i gruppa. Skulle FC Hulløy vinne så blir de nummer 2 i gruppa. I gruppe 1, der Bård T. Jørgensen og Hulløy Futsal møttes, så det en ren gruppefinale. Begge lagene har 9 poeng etter de 3 første kampene, så hvem som vinner gruppa avgjøres her. Og Sortland har økt til 3-1. Målskårer for Sortland i kampen har vært 2-1 inntatt Bale. Og siste målskårer for Sortland var Mats Fredriksen. Før vi kommer til det var som sagt Johannes Martinus som skårer. Og her på bane 1 så har nu FK spiller redusert til 2-1. Målskårer Marius Abrahamsen.